God dag. Velkommen til ekstraordinært møte i helse- og omsorgskomiteen i Alver kommune. Vi startet med et opprop etter at vi har informert om dette med Teams. Det vi gjør er at vi melder oss i chatten hvis vi ønsker å ha ordet. Og så får vi også stemme i chatten hvis det blir avstemning, eller det blir jo avstemning på noen saker. Alle er pliktige til å ha kamera på, slik at vi skal kunne se hverandre. Når det gjelder Mai Irene Wergeland, så har hun meldt inn utfordringer med bredbåndet inn til seg på grunn av et eksternt uheld, slik at Mai Irene hun blir gitt tillatelse til fra utvalgsleder og ikke ha kamera på i utgangspunktet. Det må vi tåle. Det er sånn det er når det er teknikken og ikke fysiske møter som skal gjennomføres. Da starter vi med et opprop. Da har vi også, for de som ikke er svaret her, går man inn og så svarer ja. For de som da ikke er her eller noe sånt, så må vi bare notere frafall i utgangspunktet fra administrasjonen sin side. Da starter vi med Henrik Weber. Er du til stede? Det er ikke sett. Roy Bø? Han er her. Roy Bø er sett og hørt. Else Marie Dale? Ja. Tore Helland har meldt forfall før møtet. Har administrasjonen noen informasjon om det forfallet? Nei, han tok kontakt nå i som kvart over 8-10 i dag tidlig, på grunn av arbeidssituasjonen. Slik at han ikke kunne møte i dag. Og jeg har prøvd å få tak i de som står på varalista, uten at jeg har nådd frem til noen av dem. Ja, da har uavhengig frafall, tenker jeg. Ja. Også selvfølgelig, det er også lov å ha. Vi har gjort vårt beste for å få fatt i vara, og vi har ikke klart det. Sølvi Knudsen, Senterpartiet. Jeg tror du må ta av mikrofonen din, Sølvi, men vi ser i hvert fall at du er med oss. Ja. Ja, der var du. Flott, Sølvi. Velkommen. Mai Irene Wergeland. Ja. Kirsti Jetle Floen. Ja. Og Ståle Hauge, Arbeiderpartiet. Det som kan være greit nå er jo at man stenger mikrofonen sin når man ikke skal la ordet, slik har det vel enda vist seg at det er den enkleste måten. Da går vi til selve ansamlingen av møtet. Og da har vi en møteliste som ser slik ut. 07920, det er godkjenning av innkalling og saksliste. 08020, godkjenning av møteprotokoll fra 10.11.2020. 08120, bosetning av flyktninger. 08220. 20. Vertskommunesamarbeid og øyeblikkelig hjelp døgntilbud. Og 08320 så er melding og orienteringer. Under melding og orienteringer så vil jo administrasjonen med kommunalsjef Leni Dale gi oss en orientering om korona. Utvalgsleder har fått inn noen spørsmål som er videre sendt til Leni Dale og vil bli svart i utvalget, slik vi har bestemt at når det kommer inn en del spørsmål som er interessant for hele utvalget, så svarer vi de ut i utvalget under melding og orienteringer. Meg og Leni Dale har bestemt at de spørsmålene er så koronarelatert at de blir tatt under den orienteringen, slik at det blir klart for hele utvalget. Er det noen som ønsker ordet til godkjenning av innkalling og saksliste? Det er ikke sett, men utvalgslærer ønsker ordet i det. Administrasjonen har tatt kontakt med utvalgslærer om å trekke sak nummer 082. Og, ja, vær så god, Kjersti Jetle Floen. Du har hånden oppe. Jeg ser du har sendt inn et forslag, Ståle. Ja, jeg kommer tilbake til det. Ja, men du må bare rette, det står 2010. Bare en liten opps. Ja, det skal vi i hvert fall gjøre. Ja, bare se på forslaget ditt. Ja, der ser jeg at det står 2010. Ja, men vi er raske her i helse- og omsorgsutvalget, så vi var vel egentlig ferdige i 2010. Tusen takk, jeg skal kopiere. Først hadde jeg skrevet feil saksnummer,
Da trekkte jeg feil sak, og så oppdaget jeg det, og så skal jeg ta og bare hive inn 2020 i det. Så tusen takk for det at du gjorde meg oppmerksom på. Det vil være litt vanskelig for rådmannen å oppfylle akkurat å komme med en sak i 2010 da. Det som da var poenget, det er at vi ønsket jo å seie opp den øyeblikkelig hjelp-døgntilbudet i utgangspunktet, men nå ønsker da administrasjonen å trekke den. ØHD og legevakt henger sammen, og grunnen som rådmann har kommet med, er at en må ha noen juridiske avklaringer i forhold til helheten mellom UHD og legevakt. Men administrasjonen vil se videre på prosjektet og de mulighetene som vil ligge i det. Så mitt forslag til godkjenning av saksliste, godkjenning av innkalling av saksliste, det er at vi godkjenner innkalling og saksliste, men at sak 08220 blir trykket fra sakslisten, og rådmann kommer tilbake med ny sak om UHD og legevakt i 2020, og ikke 2010, så det står selvfølgelig. Det skal vi rette opp igjen i utgangspunktet. Det blir mange forslag, men vi skal komme i havn til slutt, administrasjonen. Nå skal vi rette den til 2020, så er vi i hvert fall sikre på at vi er på riktig plass. Er det noen som ønsker ord til dette? Vær så god, Mairen eller Leni. Nå hadde jeg hånden opp. Jeg ønsker dere å komme i chatten, men vær så god, Leni. Nei, jeg ville bare si sak i 2021, og ikke i 2020. Da er ikke så lenge igjen av 2020. Takk igjen til at dere passer på utvalgslæreren og Årstal. Det var han ikke god med i dag, for å si på den måten, så her trengs det en kraftig innskjerming. Selvfølgelig sak i 2021. Det er helt klart. Da forsvant det noe. Skal vi se, da med Else Marie, vær så god. Ja, takk for det, utvalgsleder. Nei, jeg er enig i at den saken blir trekt også, for det var jo for det første masse å sette seg inn i, og så var det en del spørsmål knyttet til, så jeg er enig i det. Takk. Jeg tror administrasjonen har gjort en veldig god vurdering etter utvalgsleder valgte å sette saken opp i utvalgsledermøtet. Spesielt rundt dette med at vi må ha noen juridiske avklaringer på en del spørsmål, og en del spørsmål sånn som du sier, Else Marie. Så jeg tror jeg anbefaler utvalget at vi gjør det. Jeg føler at det er det som er stemningen i benken. Da. Er det andre som ønsker ordet? Vær så god, Kjersti, hvis det er hånden du bruker. Ja, jeg har litt problemer med folk hvis jeg skal stemme på chat, for chattefunksjonen min er forsvunnet. Ja, men da bare melder du deg hvis du vil gjøre noe annet enn en det vi tenker. Jeg tenker, hvis vi da kan gå til avstemning, så melder du deg hvis du ikke kan stemme i chatten, hvis du vil stemme noe annet enn du, det du ser er et flertall da eventuelt. Jeg tenker at vi stemmer for å godkjenne innkalling og saksliste med den endringen at sak 082 blir trykket, og ny sak i 2021, og ikke i 2020. De som stemmer for, de forholder seg ro i chatten, og de som stemmer imot, de kan jo da skrive mot i chatten. Og Kjersti Geitli Floen er frigitt til å hive opp hånden hvis hun da vil stemme noe annet. Så da stemmes det. Og det ser ut til å være flertall, hvis ikke noen da ikke har fått avgitt den stemmen de skulle gjøre. Da er saksliste og innkalling godkjent. Da er det godkjenning av møteprotokoll sak 08220. Godkjenning av møteprotokoll 10.11.2020, og møteprotokollen ble godkjent. Det er forslaget fra rådmann. Er det noen som ønsker ord i saken? Det er ikke sett. Da gjør vi det på samme måte.
De som stemmer for forholder seg i ro. De som stemmer imot gir et stemmetegn i chatten eller med en hånd hvis dere sliter med å få stemt. Og det stemmes. Og det var også samrøystes vedtatt. Da kommer vi til den eneste saken vi har utenom melding og orienteringer i dag, som går på bosetning av flyktninger. Det er sak 08120. Dette gjelder jo da en oppmoding fra IMDi om å bosette flyktninger. Det gjelder ikke familiesammenhengte, og det gjelder heller ikke det som vi tidligere har vært opptatt her i utvalget, og det er disse Moria-personene fra denne leiren der nede. Rådmanns framlegg til vedtak det er at kommunestyret godkjenner å bosette 25 flyktninger i tråd med oppmodningstall fra IMDi. Vedtaket inkluderer ikke familiesammenhengte. Så kommer det en setning til. Kommunestyret er positiv og bosetter flyktninger for Moria-leiren. For Alva kommune høver til å bosette flyktninger for Moria-leiren utover oppmodningstallet på 25, vil rådmann komme tilbake til kommunestyret med egen sak om dette. Da vil en jo her sikre det vedtaket vi også hadde om Moria-leiren inn i det vedtaket. Og da ser jeg at Mairen har et spørsmål. Vær så god, Mairen. Ja, takk. Jeg var bare rett og slett nysgjerrig på dette med at det ikke er familiesammenhengte. Hva det betyr? Betyr det at ingen av disse liksom kan få familiegjenforening, eller betyr det at antallet er, jeg holder på å si, i utgangspunktet ikke noen som er, ja, kort og godt, hva betyr det? Det var egentlig spørsmålet mitt, takk. Ja, slik jeg har forstått det, så kan jo rådmannen få lov å bekrefte etterpå, så betyr det at familiesammenhengning, altså det telles ikke blant de 25. Det er vel det som har vært praksisen. Jeg ser jeg får et bekreftende nikk hos kommunalsjefen. Slik at de 25, det er nye asylsøkere, mens familiegjenforening vil ikke gå trekker på det tallet. Sånn har det vært i alle år, så, i hvert fall i Lindås kommune der jeg kommer fra, at det er sånn vi har operert. Og rådmann bekrefter at det er svaret da. Vær så god, Else Marie. Du hadde også et spørsmål. Ja, jeg har et spørsmål. Jeg bare tenkte på funksjonshemmede flyktninger. Om det er noen av de som står på vent, eller om det er blitt vurdert, eller hvordan det ligger an med det. Det kan jeg ikke svare, men jeg regner jo med at de er inne i IMDi sitt system hvis de kommer og er funksjonshemmet i landet, men det kan kanskje Leni Dahle, vær så god, svare på. Jeg tror jeg vil gi ordet videre til avdelingsleder på NAV, at hun kan svare på det, Angunn og Haga. Vær så god. Jo da, vi busetter altså, ulike typer flyktninger, kan du si, og folk som er funksjonshemmet. Det er ofte en dialog mellom oss og IMDi. Altså hvis det er bruker at vi vet har store utfordringer da, i utgangspunktet. Og da følger det også ekstra tilskudd med kjente helseplager, eller helseplager som blir oppdaget i løpet av det første året. Så kan vi også søke ekstra tilskudd for deg. Mm. Kan jeg spørre om det er noen som er blitt tilsett her tidligere? Ja, nå har vi hørt det litt dårlig, men vi har bosatt flyktninger tidligere, ja, med utviklingshemming. Det kjenner jeg helt konkret ifra. Jeg jobbet i Mæland tidligere, da, sant? Så jeg, ja, helt. Ja. Mairen, du har en hånd oppe. Vil du ha ordet, eller er det en gammel hånd? Nei, den er ny av timen, holdt det på å si. Ja. Kom gjerne i chatten. Vær så god, Mairen. Ja, det var liksom styr med den chatten, men jeg hadde bare spørsmål om har vi noen slags innflytning over om dette er kvoteflyktninger eller folk som har vært på mottak her i landet, eller hvordan er det? Leni, vil du at jeg skal svare? Eller? Ja, så kan du komme inn. Ja, nei, vi styrer veldig lite, altså hvem som vi blir bedt om å bosette i vår kommune. Ja, men nå er det jo, hvis du følger mediebildet nå, så er det stort sett kvoteflyktninger, eller det som vi kaller overføringsflyktninger, som blir bosatt. Det er ikke mange asylsøkere som kommer egenhendig til grensene.
sånn som vi var for noen år siden. Ja, ja, du har fortsatt hånden oppe, Meiren. Var det en kommentar til det? Der forsvant den nye hånden til Meiren. Da har jeg ikke sett noen flere i utgangspunktet. Så da anser vi at det er sett strek. Og så tar vi dette til avstemning på samme måte hvis det er greit for benken, at de som er imot skriver det i chatten eller gir et annet tegn som vi får registrert i. Og de som er for, de får holde seg i ro. Og så blir dette notert av administrasjon. Chatten, om vi hadde stemt i chatten, så er ikke den synlig når dette blir lagt ut uansett. Så det er en grei måte å ta avstemningen på. Da, de som stemmer for rådmannens framlegg for vedtak, skal jeg lese det opp igjen en gang til. Det ristes. Da, de som stemmer for, forholder seg i ro, og de som stemmer imot, viser det med stemmetegn i chatten eller gir annet tegn. Og det stemmes. Og slik jeg har registrert, så er det så det er flertall for det, samrøystes, for å si det på den måten. Så da registrerer administrasjonen det. Da har vi en sak igjen, det er 08320. Det er meldinger og orientering med kommunalsjef Leni Dahle. Og jeg må beklage til dere at det ble ikke middag med fiskegrateng i dag heller i helse- og omsorgsutvalget. Så her må vi gjøre noen grep senere. Vær så god, Leni Dahle. Ja, takk for det. Jeg skal svare på de spørsmålene som er kommet inn fra en utvalgsmedlem. På siste møte i helse og omsorg opplyste administrasjonen om at det ikke var spesielle restriksjoner på eldreheim eller institusjoner når det gjelder besøkende. Og så er det spørsmål om, ja, det som var nevnt er at besøkende må registrere seg for eventuell smittesporing. Gjelder dette fortsatt, eller er det forandret? Og det kan jeg si at her er ingen endring i de rutinene. Vi har den besøksprotokollen som vi beholder i 10 dager på grunn av smittesporingen, og så blir de demakulert. Så det er akkurat de samme rutinene som har vært hele tiden. Spørsmål 2 er om det er begrensning i antall personer som kan få komme på besøk til en beboer om gangen. Og da er mitt svar her at det er de samme begrensningene som er fastsatt i den lokale forskriften i Alver kommune. Sant? Den lokale forskriften som var vedtatt i kommunestyret i Alver 23.11.20. Der står i paragraf 3 at det er forbud mot private sammenkomster med over 5 deltakere. Og mot sammenkomster der avstandskravet på 1 meter ikke kan overholdes. Så vi forholder oss til det at det er 5, og der det er, det kan jo av og til være litt vanskeligheter når en går på besøk, selv om en prøver å holde avstandskravet på 1 meter og arealet er stort nok til det, så kan det av og til være litt problemer med å få det til, så vi har munnbind tilgjengelig da, sånn at pårørende eventuelt må ta på seg munnbind hvis de ikke klarer å holde avstandskravet. Og helsepersonell også bruker jo munnbind når de er nærmere enn 1 meter, både til beboere og til hverandre. Spørsmål 3, så er det spørsmål om det må være faste som kommer på besøk, eller om det kan være forskjellige, altså en beboer må ha liksom en fast utvalg som kommer på besøk til seg. Og der kan jeg svare at vi har ikke satt noen restriksjoner i forhold til de som kommer på besøk. Det er vanligvis ikke noe problem i det hele tatt. Vi følger de smittevernreglene som gjelder, og da har ikke vi sett noen grunn til heller å sette noen restriksjoner. Men ofte så er det sånn at de fleste har jo et utvalg, fast utvalg, som kommer på besøk til dem.
Så var det spørsmål 4 om det er noen begrensning av ukedager eller tidsrom der beboerne kan få besøk. Og da er mitt svar her at det er det i utgangspunktet ikke. Vi er fleksibel i forhold til det, hvor tid de kan komme på besøk. Men vi vil jo at de som kommer på besøk ringer på forhånd og sier hvor tid de kommer og avtaler tidspunkt. Da har vi kapasiteten på besøksrom og besøksverter å gjøre. Og så prøver vi jo selvfølgelig, og det er sjelden at altså pårørende innretter seg etter at de ikke kommer midt i måltid og sånne ting. Så det er egentlig ikke noe problem da. Så er det av og til at noen må flytte litt på tidspunktene sine på bakgrunn av det jeg nevnte med kapasitet på besøksrom. Avdelingslederen i sykehjemstjenestene melder om veldig god dialog med pårørende og at dette her har gått seg til. Og at det ikke er noe problem i forhold til at det er besøksrom og besøkstider. Og så har vi jo, det ligger jo ute på heimesiden til Alver kommune, dette med besøksregler. Og nå etter forrige utvalgsmøte så la vi det ut et nivå, sånn at det er det første du kommer til når du kommer inn på Alver kommune koronarelatert informasjon. Så er det spørsmål om hvordan tilbakemeldingen er fra de ansatte, om det krever noe å håndtere besøkene i tillegg til ekstra renhold og desinfeksjon. Og da kan jeg svare til at det er tidkrevende for personalet med de ekstra smittevernrutinene som må følges til en hver tid. Men driften vår går som normalt. Og så, som jeg orienterte, vet ikke om det var forrige gang eller gangen før i helse- og omsorgsutvalget, så har vi fått tilskuddsmidler til den eldre pakken, altså sånn at vi kan ta inn besøksverter, altså ta inn ekstra personell til å være besøksvert. Og det er vi veldig glad for. Og så spør en siste spørsmål her om det er tenkt innstramming i nærmeste fremtid. Og det er jo på en måte både ja og nei. Det er litt vanskelig å svare på, for det er jo avhengig av smittesituasjonen i Alver, hva slags nasjonale og hva lokale retningslinjer som kommer. Nå er jo den forskriften for Alver, den gjelder til 7. desember, og da skal jo en ta stilling til om det skal en ny lokal forskrift eller ikke, eller om en skal forholde seg til de nasjonale retningslinjene. Og jeg har forstått at regjeringen nå kommer med pressekonferanse nå klokka 12 i dag i forhold til nasjonale retningslinjer. Men så er det jo alltid det at dersom vi får et smitteutbrudd i Alver kommune, eller blir stor smittetrykk i Alver kommune, eller at en får en avdeling som blir for positiv covid-19, Så må vi stenge den avdelingen for besøkende når det er smitte på avdelingen. Men det betyr ikke at vi trenger å stenge hele sykehjemmen. Det spørs jo hvor det er. Og dette har vi jo fikk vi jo øve oss litt på hvordan vi gjorde det når vi fikk en falsk positiv på Knarvik sykehjem. Så det vet vi fungerer godt. Og da dialogen med de pårørende i forhold til det. Men selvfølgelig, det er ingen regler uten unntak. Så hvis vi stenger en avdeling og det er kritiske syke og døende, så vil selvfølgelig de nærmeste pårørende få komme på besøk.
men da blir de, da må de kle seg i fullt smittevernutstyr ved å besøke. Det er jo regler som vi, smittevernregler som vi er nødt til å følge. Og så er det sånn at vi har i utgangspunktet besøk i besøksrom og prøver å tilrettelegge for det. Men det er også noen som ikke kan komme til de besøksrommene, og da ligger vi til rette for at de kan få komme på rommet. Så var det ikke noe sånn spørsmål om titt, hvor lang tid de kunne få komme der, men vi ser det er litt opp til hva ønske de besøkerne har da. Så vi ser at vi hadde i utgangspunktet satt opp en time til besøkene, men det er av og til kanskje litt lenge for enkelte å være på besøk i en time, så de går før den tiden, og så kan de heller komme igjen oftere. Så tilbakemeldingen nå er at dette her går veldig greit og fungerer greit, og tjenestene våre går som normalt med de smittevernrutinene som er. Men jeg ligger ikke skjul på at det krever noe. Det er det for oss og det er for resten av samfunnet her. I mange områder er det krevende i disse pandemitider. Det som ikke hadde, som ikke var spørsmål, men som kanskje kan si noe om, det er jo at vi har jo koronasenter som fungerer veldig godt, og antallet for rapportert for hver veke da, hvor mange som er der og tester seg, og vi har jo hatt kapasitet til å ha vært oppe i 800 tester på en veke, når det sto på som verst, for å si det sånn, når det var veldig mye sykdom og smittetrykk, så var vi oppe i 800. Men det normalt ligger på, er på 400 i veka. Forrige veka så hadde vi litt lavere, det var 314 som var der og testet seg. Så om det er et tegn på at folk ikke har symptom, eller vi får håpe det er det som gjør det. Ser vi også at i Bergen kommune så har en jo gått ned på tester. Da. Det har ikke vært så trykk på testsentrene i den senere tid. Så det kan jo tolkes på mange måter, men vi har nå i hvert fall kapasiteten å følge opp i forhold til det. Ja, det var i grunn det jeg hadde tenkt å si, sånn, svar på spørsmål og nytt status. Ja. Så hvis det er noen spørsmål, så tar jeg gjerne imot det. Ja, er det noen som har spørsmål? Det er for så vidt ikke sett utgangspunktet. Det jeg har et sånt spørsmål, det er ikke sikkert at det er relevant, men vi sier at det er opp til fem besøker, eller opp til fem, kan du si, som møtes i dette her. Men hvordan praktiseres denne to-personsregelen om besøk også på sykehjem? Nei. Vi har ikke restriksjoner på antall bursdager, altså opp til fem. Ja. Antall besøksrom er såpass romslige, altså at vi tar ikke imot fem i et lite besøksrom, men vi prøver å ha noenlunde også store besøksrom. Så men det er sjelden at det er aktuelt, men vi har ikke satt noen begrensninger utover det som ligger i lokalforskrift. Ja. Nei, men flott. Det var bra. Er det andre spørsmål? Mai-Irene, du er oppe med en hånd. Vær så god. Ja, takk. Det er mulig det er overflødig, Leni, men jeg har det noe i meg alt på seg. Kanskje kan jeg ikke la være å spørre da om dette. Sa du noe om det når folk er kritisk syke og døende? Er det samme regler? Da vil den jo ikke være på noen store besøksrom på en måte. Nei. Dette med tall pårørende som skal kunne være til stede. Ja.
Ja, jeg sa egentlig det. Jeg kan gjenta det. Det er at når det er kritisk syke og døende, så får de komme på besøk på rommet. Og det står også ute på hjemmesiden at vi legger til rette for det. Men jeg sa også at hvis vi må stenge en avdeling for besøkende på grunn av smitte, så vil vi også åpne opp for at pårørende kan komme inn på en smitteavdeling, en isolert avdeling til døende og kritisk syke, men de må da ha smittevernutstyr på seg. Så vi sitter ikke noe tak på hvor mange som kan komme inn på rommet til pasienten her, bortsett fra at vi må holde de reglene som finnes. Men hvis du har kritisk syke og døende, så er det ofte sånn at altså, her er en dialog med avdelingen mellom de pårørende og avdelingen. Og det er sjelden at det er aktuelt at det skal sitte så mange om gangen der. Sant? Det er, de bytter litt på det da. Mm. Ja. Sølvi, vær så god. Ja. Ja, nei, veldig, veldig gode svar og oppklarende for de spørsmålene. Så jeg har altså et spørsmål som er kanskje veldig spesielt. Men jeg fikk et spørsmål fra en person som har fått spørsmål ifra, og så kan ikke jeg akkurat nå huske hva slags instans, men i hvert fall så skal det være da en faginstans som nå plukker ut folk etter folkeregisteret om de vil være med på å ta prøver hjemme hos seg for å se om hvordan de er i forhold til covid-19. Og så har jeg lovt at jeg skulle spørre om dette er reelt. Altså i disse tider der det er så mye løgn som foregår på nettet, så ble jo folk litt skeptiske. Jeg bare lurer på om det som helseinstans i kommunen vet om at sånne ting nå er ute til publikum. Ja, altså jeg har ikke fått noe konkret henvendelse om det prosjektet. Jeg har lest om det i avisen. Det er et prosjekt som er satt ned av nasjonale myndigheter. Jeg tror det er via FHI, altså Folkehelseinstituttet, kanskje Helsedirektoratet, eller et felles prosjekt, hvor det er noen forskere i Tromsø, altså med Universitetssykehuset i Nord-Norge, som har et prosjekt for å ta prøver av folk for å sjekke immuniteten i befolkningen. Så det er en blodprøve du får en henvendelse og kan ta den blodprøven selv, et stikk i fingeren, sender den inn, og så vil de sjekke opp mot, det er for å sjekke hvor stor immuniteten er i befolkningen. Så det er absolutt seriøst da, hvis noen har fått den henvendelsen i alvor. Bakgrunnen når jeg leste det var at det var utvidet til å gjelde Vestland fylke. Vestland fylke var ikke egentlig med i utgangspunktet i utvalget som skulle være med i denne studien. Men det er seriøse forskere ved Universitetssykehuset i Nord-Norge som har fått det oppdrag å utføre det. Vær så god, Sølvi. Ja, nei, men det var veldig oppklarende, og personen som har tatt kontakt med meg helt sikkert veldig interessert i å være med og gjøre en innsats, men var litt sånn spørrende. Nei, men tusen takk. Ja, det kan jeg godt forstå, for det er masse useriøst ute og gå på nettet og ja, henvendelser, så jeg skjønner godt at man kanskje er skeptisk. Mairen, du har tatt opp en hånd. Vær så god. Ja, jeg er ikke helt sikker på hvor relevant det er, men det er jo litt interessant, synes jeg i hvert fall, at sant, Folkehelseinstituttet skal utrede dette med, det er jo noe annet da, men utrede om det vil være aktuelt, for eksempel med mer sånn type nesten sånn massetesting, altså tilsette
i helse- og omsorgstjeneste tester seg en gang i veka, og at også pårørende som kommer på besøk kan teste seg før en kommer inn. Det blir jo spennende å se om man får en sånn testkapasitet med disse engangstestene og sånt, som ville gjort det litt lettere for oss alle da, på en måte. Både å vite at en ikke er smittebærende når en ikke har symptomer og så videre. Men det er jo, jeg tror ikke det er så veldig langt frem i løpet, men det er jo ikke helt klart enda da i hvert fall. Vi venter jo på mer fra Folkehelseinstituttet i forhold til det, og jeg også har lest det at de utreder det. Det er jo på bakgrunn av at altså det er jo veldig sårbart i sykehjemmet, og det er jo vi som ansatte og pårørende som tar smitten med inn i sykehjemmene. Så det er veldig spennende å se hva de kommer frem til her med om vi skal ha en screeningsløsning eller, ja, for ansatte og pårørende eller besøkende i sykehjem. Så har jeg også forstått at det har kanskje ikke skal være alle plasser, men der smittetrykket er stort, altså i regioner der smittetrykket er stort. Så da må vi bare komme tilbake igjen til når vi får vite noe mer fra Folkehelseinstituttet. Men det jeg kan si er at vi har kjøpt inn 500 hurtigtester. Nå er ikke disse hurtigtesterne fullgode enda, i hvert fall ikke de som vi har fått via nasjonal forsyningsordning, sånn at en må ta vanlige tester i tillegg, men det kan hjelpe å avgrense og isolere fort hvis en skulle få et smitteutbrudd på sykehjem. Så det har vi tilgjengelig og kan ta i bruk hvis det kjennes smitte på sykehjemmen for å isolere fra at ikke det sprer seg videre. Hvor raskt får en svar på sånne hurtigtester? Jeg tror det er nesten en graviditetstest, for å si det sånn. Det er samme opplegg at du får det svaret ganske umiddelbart. For de som kjenner meg, så vet de at jeg har ikke erfaring med graviditetstester. Det var derfor jeg måtte spørre. Ja. Nei, men det er i hvert fall, jeg har ikke tatt en sånn test selv, men det er det som er blitt fortalt, at det er sånn at du da får ganske umiddelbart frem svaret, akkurat så en sånn test som du kan ta på andre områder. Yes. Nei, men takk for god orientering. Så må jeg få lov å si at jeg er jo veldig betrygget over at det er tunge universitetsmiljø som har hivt seg rundt og begynt å forske på dette her faktisk mens det pågår. Ellers så vil jo ofte sånn forskning foregå i ettertid, men her har faktisk de tunge akademiske forskningsmiljøene hivt seg rundt og er i hvert fall på sånn som jeg ser det, og det jeg prøver å oppdatere meg på. Så det er jeg veldig, veldig glad for, selv om ikke det betyr kanskje så mye fordi at Alver er glad for det, men vi er i hvert fall glad for at de gjør det. Og glad for at de er relativt uavhengige, de i Norge som holder på med sånne ting. Det er positivt i forhold til en del andre land, så vi ser. Det kommer andre forskningsresultater fra i denne fasen. Og så er det jo spennende disse tider med godkjenning av vaksine, og det er vel spennende i England for tiden. Kanskje vi allerede er i gang i Norge over nyttår, og det vil jo være en glede. Men selvfølgelig en stor utfordring for helse hvis vi skal begynne å vaksinere og den type ting. Så det blir en utfordring det også. Det blir en ting opp på driften vår det også, men det er jo selvfølgelig noe vi skal gjøre. Og så vi vet at Alver har gode planer for å gjennomføre. Vi har jo drevet med vaksinasjon tidligere i andre influensa-lignende tilstander, så det ser vi ikke ut som noe stort problem i utgangspunktet i hvert fall. Regner jeg med at det blir håndtert på en god måte. Da er rådmannen sitt fremlegg til vedtak, det er at melding og orientering har vært teket til orientering. Det hadde vært veldig greit, men vi skal ikke gjøre det, Arthur, og skrive på her at det var en særdeles god gjennomgang av svar på spørsmålet fra kommunalsjefen, og han var både beroligende opplysende til utfordringen. Det setter vi stor pris på. Vi må jo ofte svare på spørsmål utad, og det er også viktig at vi svarer det som vi rådmann har orientert oss om, og at vi er oppdatert på det. Så vi gjør det på samme måte. De som da støtter fremlegget til vedtak fra rådmann, de forholder seg i ro, og de som da vil
stemmer imot, de gjør tegn enten med hånd eller skriver det i chatten. Og det stemmes. Det ser ut som det samrøystes. Vedtatt. Da er det egentlig bare å takke for oppmøtet. Det er veldig kjekt å se dere. Det hadde vært enda kjekkere å møtte dere. Men det er noe sannsynligvis lite sannsynlighet for det i hvert fall på noen uker til, eller kanskje måneder. Men jeg synes det fungerer godt å gjøre det på Teams. Vi får gode møter, og vi får gjort sakene våre unna. Det er viktig. Så takker jeg for at dere kunne stille opp på et sånt ekstra møte, slik at vi får gjennom denne bosetningen av flyktninger i de organene som er da etter oss. Så da er det takk for i dag, og sannsynligvis god helg til de fleste av dere, selv om det er tidlig.